Jeg husker jo et særlig et eksempel. Jeg vet ikke om du har vært og sett i Torgata. Er du der ofte? Nei, det skjønner noe sjeldnere. Ja, men det har blitt ganske fint. Det er veldig hipt og kult, egentlig. Var det veldig gjort, bra oppgradering. Altså, før Torgata? Nei, før Youngstorget eller etter Youngstorget? Den jo da etter Youngstorget til Ankerbrua, Eventyrbrua. Ok. Der ligger det liksom en... Nå har det kommet sånn der stor food court på det som vel heter Torgata Bad. Ganske fint. Og så det liksom... bortover til Eventyrbrua så det jo nå liksom brostenslagt da, med en sånn veldig sånn spesiell brosten og det et veldig interessant prosjekt for at det begynte med bare noe sånn her skal vi lage sykkelsti i Torgata og det å lage sykkelsti 300 meter det trenger jo ikke være spesielt dyrt, nå var det faktisk en fyr veldig morsomt som jeg leste om i avisa vårt Oslo bare et par dager siden, som hadde laget sånn der grillia sykkelsti, for han var så sur for at kommunen da hadde brukt så lang tid på å lage sykkelsti i Ratkesgat eller noe sånt plass, hadde bare gått ut der med en bøtte med maling og malt stien selv og det så jo helt fint ut, og demonstrerte jo da selvfølgelig at det mulig å lage 100 meter sykkelsti bare ved å gå og kjøpe en bøtte med maling på butikken, og så den der faktisk, ikke sant? Men hva koster det å lage denne her, ender det opp med å koste å lage denne 300 meter sykkelstien i Torgata? Og det ender opp med sånn 50 millioner kroner. Og grunnen til det jo selvfølgelig at at kommunen veldig opptatt av da få en sånn, at gatelegeme skal være brostein. Som i og for seg fint, da, men det har ingenting med sykkel å gjøre. Altså det er ikke noe bedre å sykle på brostein eller ikke, ikke sant? Men så må det da være noe sånn spesial brostein, da, så det ikke det skal gå ut over syklistene skal sitte litt tettere, ikke sant? Så da, nå begynner det å balle på seg bare der. Men det er ikke det som gjør at dette blir kjempedyrt. Det er nemlig at under den gaten så har støpte Nazi-Tyskland en sånn kjempesvær betongplate, fordi at det skulle være mulig å kjøre tanks inn i Oslo under okkupasjonstiden, i tilfelle det skulle være noe opprør eller hva det var for noe. Og på grunn av den betongplaten, så vil gatelegemet måtte bli et par centimeter høyere hvis du legger brostein, for brosteinen må stikke litt dypere, ikke sant, enn vanlig asfalt. Og da må kommunen tenke, ok, hva skal vi gjøre med det her? Skal vi bare akseptere at gaten blir litt høyere, kanskje 2-3 centimeter høyere? Eller skal vi bare droppe det og lage brostein og legge asfalt for eksempel og male på sykkelstien, sånn som de har gjort han der frivillige fyren borte i Ratkesgatet? Men det som da skjer er at byantikvaren mener at hele fasadeuttrykket i Torgata er verneverdig. Og det inkluderer også de nedre 3-4 centimeterne av fasaden, som jo bare er murpuss. Altså det er ikke noe farger eller noe sånt, det er bare murpuss. Så derfor så må kommunen grave opp hele den der betongplaten fra Nazi-Tyskland. Og da, voilà, så klarer du å få 300 meter med sykkelsyn, det koster 50 millioner. Yes. Så, har sløseriumbudsmannen vært inn på den der? Nei, det vet jeg ikke. Jeg tror jeg har omtalt det en eller annen gang, men... Der har vi jo en ferdig smash til Are Søberg her. Må vi bare sende over. Ja, kanskje han ser på podcasten.